Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så har vi en liten unboxing-video. Jeg har lenge hatt veldig lyst til å utfordre meg selv litt når det gjelder det med baking og kaker og sånne ting. Fordi ja, jeg kan bake cupcakes, og ja, jeg kan lage en sjokoladekake. Men det finnes da mange flotte kaker man kan lage som er mer komplisert enn det. Kakedilla.no hadde veldig lyst til å hjelpe meg og Pia til å utfordre oss selv med det å lage en kake. Så de har sendt oss noen produkter som vi skal bruke i en Mat på Mamma-video og lage en kake. Og hvis dere følger vloggene våre, og hvis dere følger oss i det hele tatt, så vet dere hva vi føler om den nye Beauty and the Beast-filmen. Det kommer til å bære preg av det når vi viser dere det vi har fått, for å si sånn. Tale as old as time! Det her er en sånn kakepinn-topper-type ting av Belle. I den gule kjolen, noe som er den fineste kjolen å ha på seg. Dere skjønner da kanskje tema på kaka vi skal lage. Beauty and the Beast. Vi fikk også da 2 pakker med gul fondant til å kle kaka i. Og det her blir første gangen jeg og Guro prøver å gjøre noe som helst med fondant. Ja, så lykke til oss, men jeg tror det skal gå bra. Vi har også lyst til å lage litt roser, så vi fikk rød fondant. Om det blir rosefigurer, eller om vi skjærer ut blomster, det får vi se hva kunnskapen og skillsen egentlig bare lar oss gjøre. Til å pynte kaka så fikk vi da en gullpenn, som selvfølgelig er spiselig, ikke selve pennen, men det som kommer ut av pennen er spiselig. Så man kan lage litt detaljer på den gule fondanten, og det tror jeg kommer til å bli skikkelig kult. Vi fikk også Sprinkles Gold Confetti, som er bare litt sånn gullsirkler, gullderter, gullknapper. Og den siste er en sånn sprøytepose-tupp. Det her er nummer 1M. Det er sånn du kan lage roser med. Ja, og den blir veldig kjekk å ha når man skal pynte kaka. For det kan hende det er sånn vi må lage rosen. Hvis ikke vi får til fondanten. Jeg tror vi kommer til å få det til. Eller jeg tror Guro kommer til å få det til. Alle de produktene vi har vist frem her i dag er linket under her, sammen med nettsiden til Kakedilla og Facebook-siden deres. Hvis dere har lyst til å handle dem og så kan lage Belle-kaka etter at vi har lagd den, så er det jo bare til å kjøre på. Vi må bare si en stor tusen takk til kakedilla.no som har sendt oss de her, og som gjør nye utfordringer mulig. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!